Allora. Non voleva forse sta filmando questo titolo. Hallo folkens, nå skal jeg gjøre en utfordring med kjæresten min, Johannes. Du kan komme hit og hilse. Hei. Ja, utfordringen går ut på at han skal sminke meg, det er to runder. Nå første runde så har jeg ikke sagt grann på noen til produktene er. Så han skal bare gjette seg frem til hva han tror det skal brukes til og hvordan det følger. Og så ser vi hvordan resultatet blir. Etterpå skal han gitt deg hva det skal egentlig brukes til. Og prøve på nytt og se hvordan resultatet blir da. Så da kan vi bare sette i gang. Jeg begynner med denne. Dette er foundation. Og make-up maker. Du må ha en kost også. Det er en kost. Han er stor. Nei, jeg tror ikke det. Skal jeg gjøre meg? Jeg har ingen aning hva dette er. Dette er noe du tar på huden. Han heter Infallible fra L'Oreal. Skal du ha lyst til det? Ja. Mega. Ja, nå har han altså sminket meg uten å vite noe om hva han har brukt. Og jeg kan jo si at det kunne vært verre, og det kunne vært mye bedre. Hæ?